Dette er min verden. Men min verden er det du som bestemmer. Jeg kan gråte for det. Vil at jeg skal le. Eller skal jeg lyve? Jeg kan godt lyve. Jeg vil at jeg skal drepe. Jeg har drept. Jeg har drept før. Så neste gang du ser meg, så bør du tenke deg godt om. Bør du se meg på dagen? På kvelden? Eller mens alle andre sover? Så du bestemmer når du vil se meg. Du er rundt. Hvor som helst. Hvor som helst. Du har kontroll.